Når vi da kommer over Dovrefjell, så kommer vi her. Her begynner Trøndelag. I midten her. Og Trøndelag, her har vi Trondheimsfjorden. Som ligger også som en av disse fjordene som vi har mange av nedover her. Og inne i Trondheimsfjorden, der ligger jo Trondheim. En av de viktigste byene i Norge. Og veldig viktig i vikingtiden, blant annet. Nidarosdomen er jo da kjempeviktig. Det har vært viktig i 1000 år i Norge. Når vi kommer enda litt lenger nord, så kommer vi til Nord-Norge. Begynner her cirka. Ikke sånn? Jo, der cirka. Og en av de første byene vi kommer til da, det er Mo i Rana. Og Mo i Rana, det er Norges geografiske midtpunkt. Og det er litt rart og vanskelig ord. Jeg, østlending som jeg er, har liksom alltid, ofte, ganske ofte tenkt at liksom dette her er Norge, så midt i Norge vil være her. Men dette er jo ikke midt i Norge hvis du tenker at Norge er så langt. Og det geografiske midtpunktet, det er det punktet, det stedet i Norge som er midt på. Det er Mo i Rana, cirka her. Da er det like langt dit som det er dit. Geografisk midtpunkt. Og når vi da kommer enda litt lenger nord, hele veien her så har vi fjellet her. Vi har fjell overalt, men aller mest kanskje de høyeste er innerst langs grensa. Og da kommer vi enda lenger nord her, så er det da en by som heter Bodø. Og før Bodø så ligger det en sånn usynlig linje, som egentlig ikke er en linje, det er egentlig en bue, for det er egentlig en del av en sirkel. Og den kaller vi polarsirkelen. Men på kartene våre så ser det bare ut som en sånn strek som går litt som en bue ned sånn. Og den grensa, den syns jo ikke, for den er usynlig. Men det som er med den grensa er at det er ovenfor den, så er det midnattssol hele sommeren. Og så er det, eller store deler av sommeren, og mørketid store deler av vinteren. Da er det mørkt hele dagen. Og så er det sol hele natten. Og det er da polarsirkelen her. Bodø da, som ligger litt nord for polarsirkelen. Her er det en kjempespennende strøm. En saltvannsmalstrøm. Og den heter Saltstrømmen. Og det er den største og sterkeste malstrømmen i hele verden. Og hvis dere har noen gang fylt et badekar eller en vass, eller et eller annet med mye vann, og så dratt ut proppen, så ser dere at det blir sånn, at det liksom går nedover i vannet, en vortex eller en malstrøm. Og det er det her da, i Bodø, i Saltstrømmen. Ikke hele tiden, det er når tidevannet kommer inn eller ut, så blir det så mye sterk strøm som skal gjennom veldig smalt parti, og da blir det en sånn malstrøm. Og den er så sterk at hvis du har en liten båt, eller hvis du svømmer ut der da, så blir du sugt rett ned under vann. Du er ikke borte i et hull, men du liksom kommer ned under vann også. Det kan være ganske farlig. Litt nord for Bodø, så ligger her inne Stetinden. Husker dere at vi tegnet den? Eller dere tegnet den? For den her. Det rare fjellet, nasjonal. Fjellet til Norge. Og Seden. Kan du se den? Ja. Oi, hvor fint. Hva som har. Ja, det er veldig flatt og rart på toppen. Veldig fint, ja. Hva som har det? Det er snø. Det er snø, da. Og det ligger her inne. Og rett utenfor så ligger Lofoten som en sånn pigg ned her. Eller en liten finger ned der. Ut i Norskehavet. Og der er det masse fisk, og det er veldig viktig med fiske i Lofoten, og det har det alltid vært. Og i 4. klasse, når dere hadde om fiskeren, så hadde dere, jeg vet jo ikke, for jeg hadde jo ikke dere da, men ja, vi har pleid å fortelle om Krustaver og gjengen hans, som reiser da med nordlandsbåter opp hit, opp til Lofoten. Og da reiser de helt her nede fra Trøndelag, og så hele veien opp her. Med sånne nordlandsbåter. Helt opp hit. Kobben, jeg vet ikke om dere husker det navnet. Og de båtene ser sånn her ut. De er ikke så veldig store. Hva sier den? Ja, du skal få se det da. Så sitter de oppi der hele mannskapet. Og den båten, den bruker de da som
for å komme seg fram, opp fra Trondheim for eksempel da, og opp til Lofoten. Oi. Og de bruker den til å fiske med når de kommer opp. Og de bruker den også som hus, hvis ikke de hadde råd til å leie seg inn i en rorbu. Og da tok de ned seilet, og så tok de bort masten, og så snudde de båten, og så sov de under båten og båten. Mm. Og det er her oppe. Lang vei! Brukte hele vinterhalvåret på turen opp, fiske og turen ned igjen. Og det var de helt avhengig av for å ha råd til å overleve vinteren. Når vi kommer nord for Lofoten, så har vi masse små og store byer. De aller fleste byene i Norge, oi da, det er faktisk hele den da. De aller fleste byene i Norge ligger langs havet, eller langs elver og elveløp. Da er det noen få som ikke gjør det, men de aller fleste ligger i nærheten av vann. Og sånn er det egentlig i hele verden. De aller fleste byer ligger i nærheten av vann. Og her oppe har vi da Tromsø, ligger vel. Her kanskje, her kanskje, her. Og Alta. Det er en av de andre byene, da er jeg litt opp ned her, men Alta ligger her da, på vestsiden. Og så har vi Hammerfest, ligger også her, et sted. Og Honningsvåg, Norges aller nordligste by. Nå ser jeg ikke ut som jeg har fått akkurat Honningsvåg, jeg har ikke fått noe. Men det er denne øyen der, eller Halløy, husker jeg hva man kaller det. Der ligger Honningsvåg på enden der, og helt oppå tuppen der. Da er det der dere har sett alle disse her 71 grader nord, Nordkapp, de skal herfra. Herfra, og helt opp hit kommer de. Hele Norge. Det ligger her oppe. Og der er det flate partier, og så går det sånn rett ned i havet. Ser litt ut som Australia nesten. Her oppe. Og så, denne. Her er da østligste delen av Norge, og man tenker at Østlandet heter Østlandet, så det kunne jo vært lengst øst. Men Norge, veldig ofte så tenker man jo at Norge er sånn, men det er det ikke. De ligger egentlig litt sånn her i forhold til jordkloden. Sånn at de østligste delene av Norge er jo langt øst for det som Østlandet er. Og det ligger da i Finnmark, eller det som het Finnmark før da, helt oppe i Nord-Norge. Og her har vi også en del byer. Her ligger egentlig, hvis jeg tegner sånn, så er det, her er Finland, nei, Russland, så er det Finland. Finland ligger her, og så ligger Sverige her. Og grensa til Russland da, det er en liten del av Norge, men her er det da. Oi! Her ligger det blant annet en viktig by som heter Kirkenes, og grensa fra Russland til Norge, da går man ofte gjennom Kirkenes. Og Kirkenes har masse samarbeid med Russland og russerne. Vardø og Vadsø ligger også oppi her. Der er det Vardø ligger her, og Vadsø ligger helt inne i hjørnet der. Mm. Og her inne har vi en veldig viktig vidde. Norges største vidde. Det er et viddelandskap. Ganske flatt. De høyeste punktene er ca. 500 meter over havet, og de laveste ca. 300. Det er fortsatt høyt, men hele landskapet er allikevel ganske flatt. Det ser flott ut, selv om det er litt høyere opp. Og her er da Kautokeino. Skal vi se, nå blir det ikke grense. Karasjok her, og Kautokeino her, midt inne på vidda. Og der inne, sånn som også her nede i Røros, blir det kjempekaldt, og den kaldeste målingen vi har i Norge, den er fra Karasjok, var ikke det? Jo, Karasjok, her. Og der ble det altså minus 51,5 grad, nesten 51,5, 51,4 minusgrader her. Og da er det så kaldt at hvis du har kokende vann i en kopp, og så kaster du opp i været, så blir det snø. Kjempekaldt. Ok, og så har dere da hørt, eller lest da, ordet fastlands-Norge, noen ganger i tekstene våre, og det er jo et rart ord. Og det er fordi at vi snakker jo om Norge, liksom det sydligste punkt i Norge og det nordligste punkt i Norge, da mener vi på fastlandet, fordi Norge er ikke bare det landet her, vi har flere deler.
Ja, til og med land helt ned på Sydpolen. Den heter Dronning Mauds land. Men et av de andre veldig viktige delene av Norge, det er Svalbard. Og Svalbard, det er en øygruppe, en del øyer, som ligger veldig ofte på kartet, så ser dere det tegnet her, som en sånn øy her. Men der er det ikke noen øy. Det er bare fordi at hvis de skulle tegnet på kartet, så hadde kartet blitt så lite, fordi øyen ligger egentlig langt nord. Nesten helt oppe ved Nordpolen. Og jeg har et bilde av det, som kan vise hvor langt unna det er. Da er det det røde her. Det er da Norge. Da er du Finland, nei, Sverige og Finland og Russland. Du skal få se, Emil. Og helt her oppe i den røde prikken, der er Svalbard. Og der er Nordpolen, midt på der vi har fingeren nå. Og det vil jo være på en måte på toppen av globusen, hvis du har en globus. Så Svalbard er ganske langt nord. Og vi ser det da ofte i hjørnet på kartene. Og Svalbard er kjempeviktig for Norge. På Svalbard så har vi masse samarbeid med Russland, blant annet. Og Svalbard er... Skal få se. Ja, skal vi se. Svalbard. Ikke sikkert dere ser det så godt, men... Her er det masse hvitt på Svalbard. Alt det hvite, det er snø og isbre. Og... Det er bare noen få byer, egentlig. Ny-Ålesund, Longyearbyen og Barentsburg. Og så har de en del gruvedrift, som veldig ofte er russerne som driver med. Og for å komme seg fra den ene byen til den andre, spesielt om vinteren, så må de kjøre snøskuter eller ta helikopter, for det er ikke noen bilveier, eller du kommer deg ikke dit liksom over land. Og på Svalbard så er det masse forskning. De holder på med mye forskning av bergarter og stein, fordi selve liksom fjellet under Svalbard er det masse spennende stein. Og den eldste steinen, de eldste steinene vi har i verden, mye av den steinen finnes på Svalbard. Over 400 millioner år gammel. Men vi har også veldig mye ny stein på Svalbard, så det er veldig spennende sånn, geologisk, hvis man er interessert i det. Og på Svalbard så er det jo da mye forskning, men også gruvedrift. Russland holder på med mye gruver. Og så er det da mye isbreer. Og mye isbjørn, og et veldig spennende landskap. Nå, så, hvis dere har lyst på en sånn morsom ting å gjøre, så synes jeg det er ganske spennende å bruke Google Maps. Og så søke, hvis dere for eksempel tenker dere ut et par, tre, fire, fem steder som dere vet om, og som dere har hørt om, eller har vært på, for eksempel Hemsedal, da. Hvis dere kanskje har vært på en hytte i Hemsedal, så er det sånn, hvor er Hemsedal? Vi bor her. Men hvor er Hemsedal? Er det her oppe? Er det her? Er det her? Da kan dere gå på Google Maps, bruke for eksempel en PC eller en Mac, eller en iPad, eller en smarttelefon, og så bruke Google Maps, og så skriver dere inn i søkemotoren Hemsedal, og så da gjør liksom Google Maps ofte sånn, og så zoomer det kjempetett innpå. Og hvis dere da trykker det ned i hjørnet, da, så står det ofte sånn pluss og minustegn. Hvis dere da trykker på minus noen ganger, så zoomer den ut. Og da kan man se, hvor er egentlig Hemsedal i forhold til Oslo? Eller Voss? Eller et eller annet spennende sted, Fredrikstad? Eller Hvaler? Og hvis dere da gjør det for eksempel med 4-5 steder dere har hørt om, eller har noen som dere kjenner som bor, eller dere har vært på besøk, eller Bodø for eksempel, her er det jo mange som har vært i Bodø, ja, i klassen vår. Og da har det jo vært veldig spennende da, å se hvor langt er det egentlig. Da kan man også trykke på noen av knappene inne på Google Maps og se hvor mange kilometer er det fra Bodø til Oslo. Og det er ganske langt, men hvor langt hele veien her. Så, det er et forslag jeg har. Koster det masse, og så ses vi igjen.